Så Mari, fortell meg dette. Er det noen kjekke gutter i klassen din da? Nei. Kom igjen, jeg vet du liker han. Han er, hva heter han? Han som er litt sånn passehøy, blåøyer. Nei. Hei, nei. Ja, det høres bra ut. Ja, ok. Men har du sett? Ha det. Sett den nye. Hallo? Hæ? Hallo? Er du det? Tre griser som ikke går en vei. Den ene sa den andre. Kom an, ketchup! Nei, det var feil faktisk. Det var noen pinlige situasjoner. Kan hende du kjente deg i noen av de? Jeg vet ikke, men jeg må bare si at jeg, med hånda på hjertet, kjenner meg igjen i flere av de. Jeg håper dere likte videoen. Gjerne en tommel opp. Kommenter og subscribe og alt det der. Så snakkes vi igjen neste torsdag, fredag, et eller annet der. Later, bye!